midt I disse koronatider. Så ser vi her på Eda, så her det mett I produkter. Her det utrolig stille og fredelig å gå. Jeg sikker på at de har en dasspapir her, ja, altså. Så her det faen meg kjekt å handle. Fly på Kiva og handle faen og hamstre akkurat hva dere vil. Vi hamstrer vi jo.